Hallo, hallo alle sammen. Dette her er Snippy. Det har vært en fantastisk fin sommerferie med mye fint vær, men nå er det litt stygt vær ute, så da passer det bra å spille litt FIFA igjen. Jeg har rett og slett solgt alle spillerne jeg hadde på det gamle laget mitt, og kjøpt inn et helt nytt lag. Og til laget mitt så har jeg hentet inspirasjon fra VM som har vært nå i sommer. Da vil du se, her er keeperen min. Det er selvfølgelig Manuel Neuer. International Man of the Match-kortet til Manuel Neuer. En fantastisk bra keeper, den beste keeperen på FIFA Ultimate Team. Og jeg satser på at han kommer til å redde mange skudd. Men jeg går rett over på venstrebacken. Det er denne karen her, Alaba. Han var ikke med i VM fordi han spiller for Østerrike, og de kom ikke med. Men han er en utrolig bra venstreback, derfor så har vi han med. På den første midtstopperplassen så har vi Hummels, spiller for Dortmund, var med på det tyske laget som vant VM i sommer. Veldig bra spiller, 94 forsvar og 95 heading, veldig bra. På den andre midtstopperplassen så har jeg Boateng. Han òg er en veldig bra midtstopper, 76 tempo, 86 forsvar og 84 heading. På høyrebacken der har vi Piszczek. Han er en fantastisk bra høyreback, veldig rask og veldig bra forsvar. Han har òg grei heading, og det er litt viktig å ha på backene, fordi at da kan du stoppe disse innleggerne som ofte kommer på lengste stolpen. Og da er vi kommet til midtbanen. Der har vi Philipp Lahm. Han spiller for Tyskland, var med i VM i sommer, gjorde det veldig bra der. Veldig bra defensiv midtbanespiller, 88 forsvar og 84 tempo. Han har også veldig bra pasninger, 90 pasning, og han kan også drible, 86 dribling har han. Og da er vi kommet til den andre midtbanespilleren vår. Skal vi se om vi klarer å finne han fram. Tror han har en annen posisjon. Sentral midtbane tror jeg han ligger på. Skal vi se, der har vi han. Schweinsteiger er det selvfølgelig. Veldig bra midtbanespiller han også. Han har 85 skudd, 92 passning, 88 dribling og 82 forsvar. Ikke så veldig rask, men han er veldig bra på det andre. Derfor så har vi han med. Og på venstre midtbane der har vi Marco Reus. Han var dessverre ikke med i VM i sommer fordi han var skadet. Men han er en utrolig bra spiller, og derfor så har jeg tatt ham med på laget her. På høyre midtbane der har jeg en som var med i VM i sommer. Han var ikke med på det tyske laget. Skal vi se om jeg klarer å finne han fram. Høyre ving, ligger han vel under. Og der har man, det er selvfølgelig Arjen Robben, spiller for det nederlandske laget. Han var veldig bra i VM i sommer. Derfor så har jeg tatt ham med på dette laget her. Han er også en veldig bra spiller. Liker å skjære inn og gå på skudd. Og da er vi kommet til den første spissen vår. Det er Klose. Dette her er altså et spesialkort han fikk fordi at han nå er mestskårende i VM. Det er ingen i hele verden som har skåret flere mål i VM enn han. Og det er et veldig bra kort dette her. 90 tempo, 93 skudd, 94 dribling og 99 heading. Så dette her er en veldig bra spiss. Og da går vi til andre spissen vår. Han også var veldig bra i VM, spilte for det tyske laget. Det er selvfølgelig Müller. Og Müller, han har 86 tempo, 93 skudd, 90 passning, 89 dribling og 82 heading. En veldig bra spiss dette her også. To veldig hodesterke spisser, og det kommer du nok til å se på de kampene jeg spiller. Og jeg tar og bytter posisjon på de to spissene mine, sånn at Klose får full kjemi. Det tror ikke jeg er så veldig dumt. Jeg har også inform Götze på benken. Var litt usikker på om jeg skulle starte med han eller med Marco Reus, men jeg har i hvert fall bestemt meg for å starte med Marco Reus. Han har litt bedre skudd og litt bedre tempo enn Götze, og forhåpentligvis så kommer det til å være greit å ha når jeg skal spille kampene som jeg nå skal spille. Jeg spiller i gullcupen. Dette er da den første motstanderen min. Han heter Dolia City, heter laget. Det er et helt greit lag. Litt merkelig plasseringer, litt dårlig kjemi, men ellers så ser det bra ut. Han har Sturridge, han har Drogba topp på topp, David Luiz har han. Så han har et ganske bra lag der altså, men med det laget jeg har så bør jeg vel kunne klare å slå han. Og da er uansett kampen i gang, og som du ser her så kommer jeg rett i angrep. Og der ble det frispark av en eller annen merkelig grunn. Men jeg er fornøyd med frisparket, for veldig bra frispark og veldig bra mål av Thomas Müller. Og jeg leder 1-0 etter 8 minutter spilt. Og da skulle det bli mer. Her er det Klose som tar en ball over til Reus. Reus legger inn, og der er Müller. Nei, det var Klose. Klose er der selvfølgelig igjen og skårer mål. 2-0 etter 12 minutter. Dette her ser veldig lovende ut. Og da skulle det bli mer. Her er det Müller. Sender han ned til Schweinsteiger. Schweinsteiger går inn. Prøver på et skudd. Går ikke helt bra. Men litt klabb og babb. Men der kommer det tredje målet. 3-0 altså etter 25 minutter. Thomas Müller skårer sitt andre mål i denne kampen her. Og viser at han er en veldig bra spiss. Og det var jeg som hadde kontroll i denne kampen her. Han fikk egentlig til veldig lite. Jeg hadde masse sjanser. Allerede for 3 mål. Her ser du nok et innlegg. Der er det Klose. 99 heading. Han hadde ballen i mål. Veldig bra scoring av Klose. Og det er 4-0. Og første omgangen er ikke ferdig en gang. Men der er første omgangen ferdig. Jeg leder 4-0. 2 mål av Müller og 2 mål av Klose, så det er veldig bra. Og her ser du statistikken. Han har 0 skudd, 0 skudd på mål. Jeg har 11 skudd, 10 av de på mål, og bedre ballbesittelse enn han. Da går vi inn i andre omgang. Og her finner motstanderen min ut at han skal ta og drible litt bak i forsvaret. Der gikk dårlig. Müller snapper ballen og skårer nok et mål. 5-0. Dette her begynner å bli utklassing. Og her ser du den eneste bra sjansen han fikk i den kampen her. Skudd fra litt over 20 meter, men med Neuer i mål så går ikke det. Og her er det nok en corner, og du vet vel hva som skjer på corneret. Denne gangen så var det Müller. Hoppe over forsvaret og stange ballen i mål. 72 minutter, og det er 6-0. Og når du leder 6-0, så er det litt sånn med meg i hvert fall, at da begynner jeg å prøve å drible meg forbi meg selv. Her ser du Robben, som nesten klarer å drible seg forbi. Det går dessverre ikke. Og det var det som skjedde i denne kampen her. Og rett etterpå kampen ferdig, så skjer dette her. Oppstod en feil på tilkoblingen. Og da begynte jeg å lure fett på, var denne kampen registrert eller var den ikke registrert? Kan jeg ha vært så heldig at kampen ble registrert likevel? I hvert fall så går spillet ut av Ultimate Team. Og når jeg klarer å komme inn på Ultimate Team igjen, så skjer dette her. Kampen ble ikke spilt, og jeg tapte. Og jeg må rett og slett begynne helt på nytt igjen i gullcupen. Veldig irriterende at sånt skjer. Her ser du da at kampen ikke ble registrert, så jeg er nødt til å begynne helt på nytt igjen. Ja, sånn er det. Får bare håpe at EA klarer å lage litt bedre servere, litt mer stabile servere til FIFA 15 når FIFA 15 kommer. Da har det vært utrolig bra. Uansett, jeg må bare begynne gullcupen på nytt igjen. Ja, ikke noe å gjøre med det nå. I hvert fall i denne kampen her så spiller jeg mot en som heter Terje i Kjeffen. Skal vi se hva lag han har. Veldig bra lag. Han har Falcao. Ibrahimović har han med pluss 10 kort, så dette her kommer til å bli en veldig tøff motstander. Jeg har jo hatt Ibrahimović selv på et lag, så jeg vet hvor god han er. Uansett så var det han som startet kampen. Prøver han på Tick-off glitch. Det går heldigvis ikke. Ikke lenge etterpå så får han en corner. Der er Ibrahimović, skårer nesten mål. Ibrahimović, han er jo fantastisk god hodespiller. Veldig sterk og veldig høy. Vanskelig å gjøre noe med. Jeg også har noen sterke hodespillere. Her er Klose, så nesten klarer å få ballen i mål. Her gjør jeg et eller annet dumt i forsvar, så Ibrahimović klarer å få ballen. Han skårer nesten mål. Heldigvis ble det ikke mål. Men på innlegget etterpå, der er Falcao, hadde ballen i mål, og han leder 1-0. 22 minutter er gått, så det er god tid til å hente tilbake igjen den ledelsen, og det er det jeg prøver på med en gang. Innlegg, rett til Klose, og denne gangen så bommer han ikke, han skårer mål. 26 minutter, det er 1-1. Klose, veldig bra spiss, han er fantastisk god på hodet. Og her ser du et innlegg, det er Ibrahimović. Han skårer nesten på det innlegget der. Han er fryktelig skummel på disse innleggene. Og her er litt utover kampen, en veldig fin ball til Zlatan. Og når Zlatan kommer og lander med mål, så bommer han ikke. Veldig bra mål av Zlatan Ibrahimović etter 39 minutter. Og nok en gang så går motstanderen min opp i ledelsen, og jeg må kjempe for å hente tilbake den ledelsen, og det gjør jeg etter 40 minutter. Så er Müller alene med keeperen. Sentrer en litt svett ball til Philipp Lahm. Skårer mål. 42 minutter gått, og det er 2-2. Veldig spennende kamp dette her. Her prøver jeg å lage ett mål til, men keeperen klarer akkurat å komme ut. Og da er kampen ferdig. Nei, første omgang så er det ferdig. Kampen er ikke ferdig ennå. Første omgang er ferdig. 2-2 er stillingen. Dette her kommer nok til å bli en veldig spennende kamp. Her ser du kampfakta. Han har litt flere sjanser enn meg. Jeg har litt mer bedre ballbesittelse enn han. Da er vi ved i andre omgang. Her er det en bra ball til Zlatan. Men jeg har heldigvis Neuer i mål. Han klarer å redde den. Nok en gang så er det Zlatan Ibrahimović som går. Her ser du litt hvor god han er. Går forbi alt, skyt, og den ballen går i mål. Det er 3-2. Veldig bra mål av Zlatan Ibrahimović. Veldig vanskelig spiss å forsvare seg mot. Her ser du Zlatan Ibrahimović nok en gang. Dribler seg forbi et par mann. Prøver å breise den inn i lengsel, men heldigvis så går den akkurat utenfor. Og da var det min tur til å få en bra sjanse. Her er det Philipp Lahm som går imot målet, prøver seg på et skudd, men det går dessverre ikke bra, og her er det bare uflaks som gjør at jeg ikke klarer å få ballen i mål på en eller annen mulig måte. Dessverre så gjør jeg ikke det, men jeg prøver igjen. Her er det Klose, sentrer han til Marco Reus. Marco Reus har veldig bra tempo, klarer å løpe seg frem til målet. Bra skudd, og der er det mål. Der er det 3-3. Marco Reus skårer mål. Han har en veldig bra skuddfot, og det var et veldig bra mål. Og det er altså 5 minutter igjen av kampen. Dette her ser ut til at det går mot ekstra tid. Han prøver seg selvfølgelig på en kick-off glitch. Der går ikke den heller. Og da er det gått 87 minutter. Det er Marco Reus som prøver seg på nok et skudd. Dessverre så gikk det utenfor denne gangen her. Og Ibrahimović, han prøver seg selvfølgelig på noe lurt han også. Klarer nesten å drible seg gjennom forsvaret mitt, men jeg klarer akkurat å stoppe han. Og da er kampen slutt. Det er ekstra tid nå. Og han mannen du ser i bildet her nå, han har vært utrolig bra den kampen her. Utrolig vanskelig å forsvare seg mot. Her ser du statistikken. Han har en god del flere skudd enn meg. Og da er første ekstraomgang i gang. Her ser du det første som skjedde. Det er rett og slett Falcao. Tar et veldig bra innlegg til Valbuena, som klarer å skåre på hodet. Utrolig nok. Men han har i hvert fall fått et mål og leder 4-3. Men da skulle det heldigvis ikke ta så veldig lang tid før jeg kom tilbake igjen. Her ser du alt som skjedde. Det er en bra skip over til Klose. Klose bare banker ballen i mål. Og det er 4-4. Et veldig bra mål som skjer rett etter at han har skåret sitt mål. Det er bra. 100 minutter er gått av denne kampen her. Men som du ser, han prøver å komme seg tilbake igjen. Ta et innlegg. Der er forsvaret mitt på plass, og da var det som skjedde i første ekstraomgang. Det er klart for andre ekstraomgang. Her ser du statistikken nå. Og da er vi kommet til andre ekstraomgang. Her er det han som kommer på et angrep. Det er selvfølgelig Zlatan Ibrahimović, og denne med keeper, og da skjer selvfølgelig dette her. Han skårer mål igjen etter 116 minutter. Utrolig vanskelig å forsvare seg mot Zlatan Ibrahimović. Veldig god spiller dette der. Og da skjedde det dessverre ikke noe mer i den kampen her. Han vant 5-4. Terje i Kjeffen vant dessverre mot meg. Zlatan Ibrahimović har vært utrolig bra i denne kampen her. Helt umulig å forsvare seg mot. Dessverre for min del. Her ser du, Snippy er slått ut av Champions Shield. Jeg får 489 mynter, men det er jo en mager trøst, dessverre. Her ser du laget jeg har brukt. Jeg må si at jeg er veldig fornøyd med dette laget, selv om jeg tapte i siste kampen. Neuer er en utrolig bra keeper. Jeg har et utrolig bra forsvar. Midtbanen er helt fantastisk med Philipp Lahm og Schweinsteiger. Og på topp så har jeg Klose og Müller. De er fantastisk gode. Utrolig bra hodespillere, så hvis du er flink til å komme rundt på kantene og slå innlegg, så kan jeg absolutt anbefale at du har de to på topp. Uansett, nå er videoen min ferdig. Tusen takk for at du så på. Nå er det sånn at sommeren er også ferdig, så da kommer det til å komme videoer på min kanal mye oftere enn hva du har gjort i sommer, så du må bare abonnere hvis du ikke har gjort det. Sleng inn en like, det er utrolig hyggelig hvis du gjør det. Og tusen takk for at du har sett på. Følg med videre, vi snakkes.